Is that your head or? Do it. Hmm? Because I do it out on all the gang. Iceland. Do you know? What? Get it out here, do you? I know, I'm glad it's Italia. I want to move in. I opened it. Hva gjør du? Smaker på ølene. Du gjør det. Hva har dere trur for noe? Hva vi trur? Ja. Ja, det litt kaldt. Hva gjør da? Men det går nå bra. Nei. Hva gjør da nå? 10? 12? 11 grader. Pluss eller minus? Minuser. Ok. Hva er det? Ja, det er lur.